Men det forandrer ikke det faktum at verden langt farligere nå enn det den var før. Man tenker på at i verden i dag så det bare 8,4% ifølge The Economist Democracy Index som lever i fullblodsdemokratier. Demokratiet svakere nå enn før. Demokratiet vi reiste oss og nedkjempet med tysk militarisme to ganger. Vi triumferte gjennom den lange kalde krigen. Nå står vi overfor en autoritær militaristisk stat, topprustet og med atomvåpen som stritter i alle retninger. I en sånn situasjon så må vi være smarte. Og vi må tenke langsiktig, selv om vi har konkludert at Russland en fredsbryter som må konfronteres. Russland ikke et land som vi kommer til å tilgi. At nå har de gått over en grense, og den grensen, det ingen måte å gjøre dette godt på, med mindre de trekker seg ut og ber om unnskyldning og betaler krigsskadeerstatninger. Det det minste vi krever av dem nå. Mm. Det kommer de ikke til å gjøre. Men i en sånn situasjon så bør vi tenke svært, svært nøye på hvordan, dersom det kommer til det verste, hvordan vi skal overleve det. Og jeg tror at freden har alltid vært å kjempe for, selv i krig. Selv når noe så forferdelig som har rammet Ukraina har skjedd, så det fortsatt verdt å forsvare den freden som For la oss være ærlige, Norge ikke beredt til å gå til krig. Vi ikke i nærheten av beredt til å gå til krig. Det vet alle som har lest avisene. Kanskje vi har blitt liksom skadet av freden, ved at vi for mye fred og for lenge fred har gjort at vi har fått en nedsatt risikovurdering, at vi burde sett at dette kunne komme til å skje, men jeg registrerer at jeg var ikke alene om å ikke forutse at om russerne kom til å gjøre dette. En stund så var det sånn at den amerikanske president Biden så ut som at han ropte i skogen, ikke sant? At han forsøkte å ringe statsleder og si dette kommer til å skje, det kommer til å skje, alle sammen sier hei Biden, nå må du ta foten av gassen her. Mm. Så ille det ikke. Men så ille var det. Og i denne situasjonen så tror jeg at det er svært viktig for de vestlige landene å holde seg samlet. Jeg tror at det er svært, svært viktig at vi unngår en militarisering av den konflikten vi har gående med Russland. Den måten vi vinner på å kvele dem økonomisk, og det har vi ryggrad til. Og jeg tror at det beste vi kan gjøre er å snakke med Kina. Vi innestemmer på en høflig måte og si at dere må sette en lenke på bikkja deres, og det må dere gjøre nå.